opptatt av likestilling, det vil si for hele den norske befolkningen, som er opptatt av rettferdighet og like muligheter og ikke-diskriminering. Det er det fordi vi feirer folkestyret med 100-årsjubileum for det. Det er det fordi vi har et veldig spennende valg. Og avslutningsspørsmål til dere, bare sånn at det ligger her nå, for nå er vi liksom da over i duellen, så er det, så står det sånn: når jeg skal stemme, så ønsker jeg et regjeringsalternativ som kan sikre en satsing på likestilling i arbeidslivet. Hvorfor skal jeg stemme på deg? Nå ligger det bare sånn bak oss, ikke sant? Men det er den greia vi har. Vi startet ut her med å si at vi er lei av retorikk. Da har ikke dere kommet ennå, det skjønner jeg, for dere hadde andre. Men vi var lei av retorikk, vi var alle skjønt enige om at vi ønsket harde fakta, tydelige planer, penger og budsjetter. Altså som på alle andre politikkområder hvor man mener noe, så syns det ikke i nyttårstalen, men det syns i klare planer og penger. Bare sånn at jeg rekapitulerer for dere som var heldige å få med dere denne spennende debatten her, men ikke introen. Og jeg vil også ha med et par sånne småting fra statsråden også til dere. Men når vi har det, så skal vi se nå hvor vi står sånn på slutten her. Og det som er interessant, og som hele tiden dras opp her, er jo på en måte hvor mye muskler må det være for å få til likestilling, og hvem er det som skal ha de musklene? Er det på en måte staten som skal være sterkest, eller er det noen andre, og hvordan skal man få til det? Og selvfølgelig Torbjørn Røe Isaksen fra Høyre, for jeg tenker jo det er jo sånn også muligens to veldig aktuelle arbeidsministre som sitter foran oss her. Og da tenker jo jeg, som mange av de som satt i debatten her før, at hvis det er sånn at jeg stemmer på deg, så kommer du til å ta ut noe av det vi vet virker. Stemmer det? Det vil si altså, kommer du til å ta bort... Nei, du skjønte det, jeg sitter bare... Så som du tvilte litt i alt. Stemmer du ikke? Nei, bare, du stemmer jo ikke på meg da, du stemmer jo på et parti. Kan jeg bare si først, sånn at det er hyggelig å komme og være her. Beklager hvis jeg ikke satte meg på riktig plass. Jeg så det var en plass forbeholdt menn i panelet her. Så jeg tykker meg veldig fritt. Nei, altså dere stilte jo mange spørsmål innledningsvis, så for å ta dette med tredeling av foreldrepermisjonen først, så er jo det... altså det er Høyres program, det er Høyres politikk. Ikke at man skal fjerne fars rett til å ta ut permisjon, at dersom far ikke tar den ut, så kan den også gå til mor, altså familien skal bestemme det selv. Og så er det sånn som på alle politikkområder, så jeg forstår at det kan hende at for eksempel sånn normativt i arbeidslivet, så kan det bety at hos noen veldig bakstreverske arbeidstakere, så betyr det at ja, for eksempel hos Knut Aarbakke da, åpenbart, så kan ikke han ta ut full permisjon fordi at arbeidsgiver da vil stritte mot. Nå vil jeg si at det er en fryktelig bakstreversk holdning, og du har ikke noe mindre rett, Knut, å ta ut permisjon bare fordi at staten ikke har fordelt den for deg. Men det kan være en negativ konsekvens av det, helt åpenbart. Men samtidig da, så er det grunnen til at Høyre har ment dette, en flertall til Høyres landsmøte, er jo at for mange så passer ikke denne formelen med fordeling. Og da kan det være at det er bedre, eller vi sier jo da, da er det bedre at familien får lov til å bestemme det selv, at man får lov til å finne den løsningen som passer, selv om også den løsningen av og til kanskje kan være litt mer tradisjonell enn likestillingsombudet skulle ønske. Og det mener jeg, der veier man på en måte valgfrihet mot de hensynene du ønsker å ta, og så har Høyre i denne sammenhengen sagt at der skal valgfrihet for oss Høyre. Men du skjønner jo nå at dere er på kollisjonskurs da med alle partene i arbeidslivet, eller begge sider. Alle mener at dette er en forutsetning, fordi at de tar utgangspunkt i real life. Ja. Får jeg kommentere? Ja, hvis jeg bare får si, jo, men det hører jeg, og det var vi jo klar over også, men dette er altså, vi har et demokratisk parti hvor flertallet på landsmøtene våre bestemmer hva som skal være Høyres politikk. Og dette var en kampvotering på landsmøtet vårt, så det er mange i Høyre som er enige med det standpunktet dere har. Men flertallet på landsmøtet bestemmer, og det er, og de har også lagt vekt på at dette er en løsning som fortsatt sikre at far kan ta ut pappaperm, har etter pappaperm, akkurat som i dag, men som ikke presser gjennom en bestemt fordeling på familiene. Fint.
Jeg har lest Så får vi se hva det blir da, hvis vi skal forhandle med andre partier. Jeg har lest programmet og ser at dere velger å ikke bruke begrepet likestilling. Men dere bruker et begrep som jeg veldig glad i, muligheter for alle. Og jeg vil veldig gjerne høre, etter at jeg har utfordret Anette litt, så du får tid til å tenke på det, hva de viktigste likestillingspolitiske tiltakene til Høyre? Hva det dere har tenkt til å satse mye på? Jeg skal bare la Anette, så kan du få lov å tenke litt. Nei, det var til deg, men du skal få lov å tenke litt på det. For da, bare, hva det aller viktigste? Anette Trettebergstuen fra Arbeiderpartiet. Dere har i regjeringen bestilt en NOU som beskriver ganske dramatisk store likestillingsutfordringer. Statsråden sa selv før i dag at det var deprimerende lesning. Samtidig så leser jeg altså i Arbeiderpartiets program at dere egentlig ikke har tenkt til å gjennomføre noe særlig av de forslagene som kommer der. Altså, slik jeg bare lurer på, det sånn at dere tenker at status quo bra? Nei? Fint? Nei, på ingen måte. Og det var også derfor vi bestilte noen fra Skjeutvalget, fordi vi har jo alle hatt en følelse av, og egentlig visst ganske lenge, at ting går i beste fall for tregt, og mye står stille. Den rapporten som fellestiltakene fra LO og NHO kom med for et par uker siden om nettopp likestilling i arbeidslivet, viser jo også det. Det en del av likestillingsdebatten som jeg har vært med og diskutert i 15 år, og vi kommer aldri videre, og hver gang vi forsker på det, så trenger vi mer forskning, ikke sant? Så vi vet jo, vi har en følelse av at ting går ikke raskt nok, men vi vil videre. Derfor bestilte vi også NOU-en. Og som sikkert Inga Marte sa her tidligere i dag, så følger vi opp den NOU-en med en stortingsmelding som kommer i mai-juni. Den kan jeg love kommer til å inneholde tiltak. Så kan ikke jeg, så har ikke jeg lov til å lekke fra den meldingen nå, men vi skal følge opp den meldingen. Det masse gode ting og forslag å ta tak i der. Mye av det er jo kjent. Men i Arbeiderpartiets program, hva det dere legger vekt på der som tiltak og penger og prioriteringer for ny likestillingspolitikk for disse relativt dramatiske likestillingsutfordringene som beskrives? Det jeg vil si at går igjen i Arbeiderpartiets program for det første en ganske stor beskrivelse av likestilling som sentral verdi for det norske samfunnet. Og at likestilling gjennom faktisk statlige strukturer gir valgfrihet for de fleste. Og jeg tror at valget nå kommer til å handle veldig mye om å klare å opprettholde det vi har bygget opp hittil. Og det vi garantisten for, men vi vil jo videre. Men selv om liksom ikke alle forslagene til Skjeie-utvalget nødvendigvis nevnt i vårt partiprogram, så betyr ikke det at de ikke skal følges opp. Men vi har en veldig tydelig holdning i vårt partiprogram at vi skal videre. Likestillingskampen, og vi sier mye om at vi trenger å komme videre til arbeidslivet, få bok med ufri eller del til den type ting, og vi jobber med tiltak hele veien. På fredag så kommer vi med et nytt krafttak mot ufri eller deltid, nye lovendringer for å imøtekomme retten til heltid, som jeg kjempestolt over, som også høyresiden kommer til å stemme imot. Så vi vil videre, og vi mener likestilling er et gode. Og skal følge opp Skjeie-utvalget i tida fremover. Mens vi ser at alternativet er jo et Høyre og et FRP som ikke nevner likestilling med ett ord, og som vil reversere mye av det som i dag gir fedre og mødre en reell valgfrihet til å både kunne jobbe og til å kunne være foreldre. For ikke kom og si at fedrene kan velge å ta ut pappaperm dersom de ikke har en lovfestet rett til det. Det var nettopp derfor vi innførte den lovfesteretten, fordi man hadde ingenting å slå i bordet med. Og når danskene fjernet den, ja, så gikk andelen fedre som tok ut kvota si dramatisk ned. For dessverre så det sånn at man må ha noe å slå i bordet med. Og fedrekvoten, det er for det første bra for barna. Men det er bra for familiene, det er bra for fedrene, og det gjør at kvinnene kommer raskere tilbake til arbeidslivet, så det er bra for samfunnet i sin helhet. Men så svaret på mitt spørsmål, altså tenker dere at status quo best, så svaret ditt nei, men det litt vanskelig å si hva. Og Høyre er veien. Hva. Ja. Det stort sett svaret fra dere. Ja, altså fordi at jeg tenker at i et partiprogram så kan man jo godt svare på en offentlig utredning og si noe om de nye virkemidlene, men du kan jo også tenke litt på hva det er, hvor dere har tenkt å legge kraftstøtte, men igjen så kjører jeg en sånn teknikk at dere får lov å tenke dere om litt før dere får lov å svare, og det det Torbjørn Røe Isaksen. Det er jo ditt parti som har innført også en av de
virkelig virkningsfulle og store salgsvarene I likestillingen, altså som vi reiser land og strand rundt og viser til, altså voteringen inn til styrene, som Johan Skar Gabrielsen fikk igjennom med mye motmakt. Hva vil dere, har du noen nye sannige ærme? Alle deler av partiet heller, må man vel innrømme. Nei, altså jeg tror ikke det. Men bare så men du spurte da hva er de viktigste likestillingstiltakene, likebehandlings eller muligheter for alle tiltakene. Og da la meg bare for det du egentlig ønsker å si. Ja, det er det. Ja. Du skal slippe å snakke om mannskarsinitiativ. Nei, men vi har ikke. Det er ingen forslag I vårt program nå til noen nye sånne store kvoteringsordninger. Det det ikke. Og det Høyre kommer nok til å være skeptisk til det på en sånn måte. Og så spør du hva disse likestillingstiltakene, og da spør du konkrete tiltak, for litt av problemet også I den paneldebatten, selv om det var veldig interessant å høre på dere, det at det store spørsmålet på mange av de problemene dere beskriver jo hvordan. Altså for eksempel, det veldig lett å konstatere, og det helt riktig, at arbeidsfordelingen hjemme fortsatt veldig preget av tradisjonelle kjønnsroller, og at det også gjenspeiler seg I arbeidslivet, så det sannsynligvis vekstingsvirkninger. Hvordan litt vanskeligere, ikke sant? Men la meg peke på fire konkrete ting. Sykefraværsarbeidet, og da kan jeg godt lekse opp alt, også, men sykefraværsarbeidet en konkret nøkkel, fordi at kvinner har høyere sykemelding I flere bransjer enn menn har, og vi vet at det også spiller over til at tradisjonelt så har det vært mindre oppmerksomhet rundt det man har kalt type kvinnesykdommer, og det viktig, selv om det ikke like tabloid å diskuteres med det av de andre virkemidlene. Jeg mener også at arbeidstid viktig, og da har det noe med hele innfallsvinkelen også til mange av arbeidsplassene I offentlig sektor, jeg skal komme tilbake til det, men arbeidstid viktig, nettopp fordi at alle enige om at en viss type fleksibilitet for familien, særlig når barna veldig små, det ønskelig. Men problemet at vi ser at kvinner jobber lite resten av yrkeskarrieren også. Og der tror jeg mer fleksible arbeidstidsordninger, gjerne også større lokal innflytelse over dem, det viktig. Og så bare for å korrigere på sykepleierforbundet, vi skal ikke ta noe, så jeg ikke hvor Solberg sitter her, men vi skal ikke ta bort muligheten til å gå og få godkjennelse fra sentralt I fagforeningen. Vi skal bare si at du kan også få det hos arbeidstilsynet, men dagens mulighet skal fortsatt eksistere. Så den tredje tingen, det et kunnskapsløft I offentlig sektor, og det noe av det som Høyre har jobbet mest målrettet med de siste årene. Jeg synes det ganske slående at veldig mye, altså hva sier det om vår felles holdning til offentlig sektor, når man uten å mukke setter inn ufaglærte vikarer, for eksempel på sykehjem, når man uten å mukke setter inn ufaglærte vikarer I norske skoler, jo, det sier noe om at man ser ikke I bunn og grunn, man behandler det I hvert fall ikke som kunnskaps- og kompetanseyrker, men man behandler det kanskje litt for mye som en type, og da mener jeg det I hermetegn I aller største grad, det man tradisjonelt har sett på som da kvinneyrker, ikke sant? Hvor det omsorgen som det avgjørende, eller empatien eller noe sånt, ikke det som egentlig avgjørende viktig. Og der det alt fra å styrke, altså at det skal lønne seg å ta utdanning også I offentlig sektor, og det må betale seg uten at det blander meg inn I lønnskampen på den, men også at man trenger etter- og videreutdanningsløft for lærere, for eksempel. Altså hele tiden konsekvent politikk for kunnskap og kompetanseheving I offentlig sektor. Så jeg har tre viktige likestillingstiltak. Du hadde fire, men... Ja, jeg hadde notert med en heltid og deltid også. Ja, det spennende. Og jeg har med meg den siste meldingen fra regjeringen. Vi skal lese den, ikke sånn at vi sier nei til det I utgangspunktet, vi må bare se litt hvordan det slår ut. Men jeg synes jo det et poeng her at Men det mener jeg. Ja, men det mener jeg at det har kommet så mange tiltak som når kommunene, ikke sant, og der sitter det bare kvinner og menn, sier at, vet du hva, jeg ser at dere vil noe godt her, men for oss så vil dette her bare skape mer arbeid og byråkrati og sånn, så det et problem. Så jeg har nok I utgangspunktet, så jeg mer begeistret for det for eksempel Drammen har gjort, nemlig at man tar tak I det lokalt. Men hvis ikke vi skal fortsette å vente på at alle kommuner tar tak I det lokalt, at vi skal få flere sånne situasjoner som kommunen på Vestlandet som søkte utlyste en deltidsstilling for et prosjekt for å få flere heltidsstillinger. Hva skal vi gjøre? Ja, da vi nødt til, og det derfor jeg sier at vi skal se på hva regjeringen har lagt fram, så skal vi vurdere det, men vi har ikke fått lest det engang enda, så vi ikke ferdig. Men disse forslagene vi kom med lovendringer på forrige fredag var jo varslet I arbeidslivsmeldingen I juni I fjor,
Og til da hadde vi jo debattert i et halvt år også, så dere burde ha klart å lese det på tiltakene nå. Og ja, vi er jo helt enige at det gror enormt mye gode prosjekter lokalt. Det altså derfor regjeringen nå de siste tre årene har hatt 25 millioner kroner i hvert eneste budsjett som kommuner og lokale aktører har kunnet søke på for å prøve prosjekter for å få økt heltid. De 25 millionene har jo Høyre fjernet i sine alternative budsjetter hvert eneste år. Så det ikke sånn at man kan sitte og si at det skjer mye fint lokalt når man ikke er villig til å være med og stimulere til at det skal skje endringer. Så det mener jeg du må faktisk arresteres på. Hva skal dere gjøre, Anette, for å sørge for at det ikke bare blir lokalt, eller tilfeldighetens arena, som jeg har kalt det, så er du så heldig å komme i en kommune hvor de setter likestilling på dagsorden, så er du heldig med det. Hva har dere tenkt å gjøre for at det ikke skal bli tilfeldighetens arena? Jeg mener jo at Skjeie-utvalget peker på mye av løsningen der. Jeg skal ikke jeg forskuttere stortingsmeldingen, men jeg kan si noe om hva jeg mener er riktig. Jeg mener at det er helt rett at det er en for lite systematisk oppfølging av alle planene, stortingsmeldingene på de politiske visjonene vi har ut i det reelle livet. Så er det også sånn, ikke bare på likestillingsarbeid, men på masse andre arbeider også, andre felter også, at vi er veldig flinke til å opprette prosjekter lokalt, som går over liten tid, og så skjer det ikke når det bare dør ut. Og da er det nesten ingen vits, altså vi må klare å systematisere og lære av det som skjer rundt omkring, og ta det også oppover i systemet, og sørge for at det skjer flere steder og mer. Hvordan gjør man det, dere? Ja, som vanligvis? Hvis vi skal sørge for at det skjer oppover i systemet, hva gjør vi da? Hva gjør du da? Ja, da må man ha en bedre koordinering og iverksetting. Og der har jo Skjeie-utvalget en del gode poenger. Nå har vi jo denne mainstreaming-tankegangen når det gjelder likestilling. Mange peker på at likestillingsdepartementet er for lite, har for svak koordinerende rolle, at man trenger noe regionalt som kan også passe på at våre visjoner og våre mål blir iverksatt. Jeg mener at det er helt riktig. Og noe jeg synes er utrolig synd er at akkurat den diskusjonen endte opp i en sånn der likestillingsdirektorat eller ikke-direktorat debatt, fordi at det ble betegnet som direktorat, og da var det veldig mange som tenkte, ok, byråkrati, ikke sant? Og den debatten fortjente en mye mer seriøs behandling enn akkurat det. For det går an å se for seg at man gjør det på en bedre og mer systematisk måte enn å opprette et direktorat i Oslo. Man kan for eksempel lene seg mer på de regionale likestillingssenterne, som for eksempel det vi har på Hamar, som er en utmerket rolle vi har fått til å koordinere allerede. Så den debatten mener jeg vi trenger. Det er bra. Jeg skal slippe det i deg, Torbjørn, også nå. Men da de prosjektene ble lagt frem før i dag, da, som jeg skjønner at alle vil ha mer av, jeg tenker alltid at jeg vil ikke ha flere av det. Jeg vil ha det i system, men felles for alle, jeg vil ha gode prosjekter, altså, men jeg vil gjerne, det er så synd at det bare er noen, og ikke alle. Så, og de har noen sånne fellesnevnere. De jobber basert på fakta. De setter seg konkrete mål, de jobber systematisk, og de har formalisert likestillingsarbeidet. Nå skal ikke jeg tale for noe som vi ikke har snakket om, men vi har jo et system i dag, altså en lovpålagt plikt for å jobbe systematisk, faktabasert, målrettet gjennom aktivitets- og redegjørelsesplikten. Så det når jeg bare liksom etterspør, hvordan sørger du for at det blir der nede, er jo selvfølgelig å inspirere, men det er jo også litt, for hva skjer hvis du ikke gjør det? Er det sånn at hvis du velger å ikke jobbe med likestilling, så får du ikke noen konsekvenser for det? Er det greit? Er det greit, Torbjørn? Ja, altså du spørs hva slags, altså hvis du vil ha en type sånn, altså sånn som arbeidstilsynet har mulighet til å gi dagbøter hvis du ikke har ryddet opp inneklima og sånn, hvis det er det du er for, så er jeg ikke for det. Jeg mener at det er alt for mange av den type gebyrer allerede, så det får du ikke meg til å si at jeg er for, uten at vi da har tatt. Men hva skal du gjøre da? Nei, men vet du hva, jeg tror, for at du nevnte i sted at da må man ha mer organisering og større ressurser og sånn som løsning, og jeg tror at da faktisk, ja, men jeg kaster meg på å være litt solidarisk med Anette da, også politikere imellom. Det er å si at dette her er jo et generelt styringsproblem i offentlig sektor, og helt sikkert mange private virksomheter også. Det er at det er veldig lett å nettopp da cashe ut til gode intensjonsprosjekter, uten å ha noen tanke om hvordan man skal følge dem opp etterpå. Hvorfor det? Jo, for at de gir et fin fotomulighet, de gir en mulighet til å si at man har gjort noe med det, det er mye lettere enn å lage noen omfattende planer.
Så hele nøkkelen her at man må ha en mye mer systematisk, og da mener jeg at det er hele nøkkelen, at man må ha, man tester et forsøk, og så må man ha en tanke om hva som skal bli av dette. Hvis det forsøket fungerer, så må man først lage en test på det, fungerer det der, og så må man helst lage et forsøk på det også, så man ser om det fungerer sammenlignet med de som ikke gjør noe. Og så må man dra det opp i større skala etterpå. Og da må man vite det på forhånd, og det krever en helt annen systematikk, og dette ser vi på liksom arbeidslivsfelt og sosialfelt og likestillingsfelt og sånn, at vi er, som politikere, så er man veldig fragmentert, veldig ute etter å gi de små beløpene til de gode historiene, i stedet for å liksom ha en klar tanke om hvorfor man holder på sånn. Og så må jeg bare skynde meg, jeg må dessverre gå om to minutter, for jeg har ikke fått utbytting til komitémøte i dag, så jeg må dit klokka ett. De må gå om to minutter, og dere får et minutt hver til å fortelle hvorfor et Arbeiderparti vil gi oss mer likestilling, og det motsatte, hvordan Høyre vil sørge for at vi får mer likestilling. Et minutt hver, to. Ja, for Arbeiderpartiet så er det aller viktigste at vi skal fortsette på den veien som gjør det mulig for både kvinner og menn å kunne velge å både være foreldre og jobbe. Det trenger vi, det trenger velferdssamfunnet, og det er viktig for den enkelte. Og da er de store, grunnleggende tingene som at vi trenger å fortsatt hegne om pappakvoten. Vi trenger lovendringer som sørger for mer heltidsarbeid, ikke bare kultur, vi trenger loven også. Det er vi i ferd med å gjøre. Vi trenger å fjerne kontantstøtten og den type ting. Vi trenger arbeidstidsordninger som også gjør det mulig for damer og menn å stå i arbeidslivet lenge. Og vi trenger et mer systematisk arbeid på likestillingsfeltet, så vi trenger rett og slett å følge opp Skjevutvalget. Og jeg tror at det vi har gjort nå i tre år med de 25 millioner hvert eneste år på konkrete tiltak ute, det kan være litt av starten på en sånn trepartssamarbeid og avtale etter to av IA-avtalen på likestilling. Vi ser nå mye av det som funker, og så vil jeg at partene skal være med, så skal vi få til det, for IA-avtalen har fungert godt, og jeg tror det er spennende å tenke likestillingsavtalen etter noen del av det. Til å være hedmarking så snakker du utrolig fort, Bjørn Isaksen. Ja, jeg sa fire områder i stad, eller tre områder. Jeg tror at hvis jeg skal velge ett av de som det viktigste, så mener jeg at organisering av arbeidstid er en nøkkel her. Det er en nøkkel også i privat sektor, så på den måten så angår det alle, men organisering av arbeidstid er en nøkkel også, altså for eksempel heltid, deltid, for lønn i livsløpet så er det en nøkkel, hvordan kan man tilpasse arbeidstid til forskjellige faser i livet, også de fasene hvor alle er enige om at det er fornuftig at begge foreldrene er litt mer hjemme og jobber. Og det forutsetter, for å være helt ærlig, forutsetter en litt mindre dogmatisk holdning i arbeidslivsdebatten enn vi har hatt det nå. Det var en statsråd som, jeg skal ikke nevne hvilket parti hun var fra, men hun sa at arbeidsmiljøloven er for vårt parti hellig. Og det er, tror jeg, et veldig dårlig utgangspunkt. Arbeidsmiljøloven skal vi ha, og det er veldig mye bra i den, men det må være et dynamisk dokument som tilpasser seg, og det kan ikke være sånn at hver gang noen foreslår en liten endring eller justering eller noe sånt, så skrikes det opp om brutalisering. For det, for å si det sånn, veldig mye av det som er utslagene av dagens arbeidsmiljølov og praktiseringen og bruddene på den som tillates, det er også brutalisering. Tusen takk for at dere er så tydelige og tydelige. Vi er blitt enige om på denne konferansen at vi er veldig glad for at politikere løper fra sted til sted for å prøve å skape et bedre samfunn. Dere har nå sittet her i hele dag og hørt og vært med på en spennende reise mellom praktiske gode eksempler på hvordan man får det til gjennom en ganske stor enighet mellom partene i arbeidslivet på de store utfordringene, og at noe må gjøres med dem. Og en ganske sterk og tydelig motsetning mellom hva som er de politiske virkemidlene. Jeg hadde ønsket å utfordre politikerne til å begynne også å snakke mer om hvordan vi faktisk skal sørge for at det å diskriminere får konsekvenser. Men det blir vår neste konferanse. Jeg takker alle deltakerne. Dette har vært kjempegøy. Vi skal sørge for å gjøre vårt fra vårt sted for å få til mer likestilling hver dag. Og bruk oss, Inge-Lise. Jeg ønsker å være til for arbeidslivet
og dere som opplever et ikke likestilt arbeidsliv, må benytte enhver anledning til å si ifra. Først når vi sier ifra og gjør det til agendaen, så har vi muligheter til å gjøre det. Takk for